Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Morvin, og i dag så er det onsdag, og vi er tilbake med Zone. Alright, supert. I dag så har jeg tenkt at vi skal fortsette på den der undergrunnsbasen som vi har på huset vårt, som er rett og slett med her, for at mine planer for det huset der, eller for i alle fall det som er under der da, det er jo på en måte å lage en sånn hemmelig-ish gruve ting. Oi, der kommer bort til stativet. Men det er i hvert fall planen min, det er å liksom lage en hule der, så jeg er veldig spent, så jeg skal egentlig fortsette på det i dag. Skal vi se, jeg tror kanskje vi skal gå bort der og se hva vi trenger. Oi! Hei Nordavind, vi er i BGB-terrorgruppen, har et oppdrag til deg. Du skal stjele og gjemme diamantene til Mitch Captain, eller så sprenger vi basen din med TNT fra YBGB. Oh damn, ok. Ja vel, det ser ut som vi har fått på oss et lite oppdrag her. Ok, vi har fått på et oppdrag, vi skal gjemme diamantene til Mitch Captain. Alright, skal vi se her nå. Det er vel ingen på nå, det er bare jeg som er på nå. Ok. Greit, skal vi se her nå. Det vi trenger her er Stoneblick, Cobblestone og hele pakka der. Ok, da vet jeg det, men ok. Så, jeg vet ikke helt hvem det er YBGB-U2-gruppa, ja. Har ingen anelse. Skal vi se, ja, det ser ut som det er flere fasoner også som har fått det samme oppdraget, tror jeg kanskje. Kjære Espen, du har utvalgt, du er radiogruppen. Her er en radiogruppe, her er ikke terrorgruppe, men her er radiogruppe. Og vi ønsker rød ull rundt Jotersens hus. Åh, shit. Skal vi se her nå, hva har han fått her da? Her har han fått ingenting, ok. Sikkert ingen som bor her også, men ok. Skal vi se her nå, her bor Jotersen, ok. Har Jotersen fått oppdraget? Ønsker jeg... Han har faktisk ikke tatt det der, ennå. Oi, oi, oi. Skal vi se, har Jotersen fått oppdrag, eller? Har Jotersen fått oppdrag? Nei, det ser ikke sånn ut. Det ser ikke sånn ut at Jotersen har fått oppdrag. Kanskje alle terrorgruppene... kanskje terrorgruppen har lyst å utsette Jotersen? Eller kanskje han har bare tatt det vekk. Det går også. Men, yes, skal vi se her nå. Vi skal fortsette portover her til Mitch Captain, for vi må tydeligvis gjemme diamantene, yes. Kjære Mitch Captain, du har utvalgt vi i terrorgruppen. Jeg ønsker at du skal plante blomster inn i basen din, tror du, som du ikke gjør det sprenger basen din. Ok, men Mitch Captain bor ikke her lenger da, så det er jo litt sånn... Har jeg tatt det julegaven? Ok, skal vi se da. Hvor har vi diamantene til Mitch Captain? De er her. Ok, det er en diamant. Ja, ja. Hvor skal vi gjemme dem da? Vi gjemmer dem i nederskystet, da er vi. Sånn, da har vi gjemt dem. Ok, greit. Det er bedre sagt enn gjort, skulle du si. Nei, men det er bra. Det er bra, da har vi i alle fall fått gjort dem. Det er derfor hindrer vi at... match på i basen. Vi har seriøst 4 stacks med rotten flesh, og det trenger vi ikke engang. Nei vel, ok. Nei, men svare på uansett. Det går fint. Jeg trenger stone bricks. Jeg trenger stone. Cobblestone. Cobblestone stairs. Trekken der. Jeg trenger slabs, jeg trenger ditten. Hvordan lager jeg... Hvordan var det jeg laget sånn cracked da? Var det sånn her kanskje? Sånn. Hvordan var det jeg laget sånn ødelagte cobblestone da? Skal vi se, her joiner Mitch Captain på også. Jeg husker ikke hvordan jeg laget det. Jeg har ingen anelse, jeg husker ikke. Men i alle fall, det her funker. Det er en ting til vi skal ha er vines. Jeg tror vi i alle fall har nok. Bare i denne omgangen her i alle fall. Skal vi se. Du kompis, du må slutte på tull. Du må slutte på tull rundt på serveren. Da tar jeg deg, og så får jeg en rotten flesh tilbake. Ok, se her da. Det er noen som har det med. Jeg skal bare få skilt på andre her nå. Men det var meg som gjort. Jeg ønsker å røde server på grunn av at jeg har rødt gulv. Det er sant. Oi. Skal vi se. Nå sier en søv, Mathias. Ok, da gjør vi det. Da gjør vi det. Da går vi inn til Mathias og legger oss i sengen hennes. Vi lader sengen hennes litt der inn, litt sin. Der. Sånn. Skal han få ønsket sitt oppfylt av Mathias. Skal han gjøre det. Så må han tilbake igjen. Åh, det var skikkelig struggle. Det var skikkelig struggle. Og så bo... Åh, straffet 4-tallet. Det var ikke meningen. Jeg skulle liksom skrive et hjerte, men det gikk ikke. Vet du, her kan jeg få vines fra. Her kan jeg få vines fra. Det tror jeg jeg skal gjøre. Skal vi se, nå har vi jo shares med også. Da tror jeg nok at vi låner litt, da. Fra Mitch Captain. Perfekto. Muy bien.
Muy bien. For hele hovedsaget her, eller hele pointet her, er egentlig bruk mest stone bricks som overhovedet mulig. Så det jeg skal ta og gjøre, folkens, er å faktisk fylle inn det her med stone bricks. For det er det som er da hele pointet her nå, er å bruke så mye stone bricks som mulig. Og derfor trenger jeg... smelte om. Se noe sånn. Ja. That's the reason why. Jeg tror kanskje jeg må fylle opp den her også. Men det kommer seg. Det gjør det. Det skal komme seg i alle fall. Vi skal ta og... finne andre sånn... men det spør Mathias nå. Mathias, skal vi se. Mathias, har du funnet et stronghold? For der er jo sånn ødelagte blokker, sånn stonebricks, sånn. Så kanskje vi kan ta dere fra. Det kan sikkert gjøre. Så det blir supert. Men først og fremst så må vi jo gjøre for det her. Ok. Thank you very much. Come again. Skal vi se her nå. Sånn. Vi fortsetter vi. Her skal forresten være en sånn dør ned også. For vi skal bruke en del redstone i de her nye byggene våre. Jeg tenker at vi skal bruke en del redstone nedover her. Snukker sikkert samt hos, ja. Og legge merke til, ikke minst. Sånn, og så må vi gjøre det her litt av en UVM. Det kan jo ikke bare være sånn her, da. Altså, det blir jo kjempeskjedelig hvis vi bare skal ha sånn her. Så, vi prøver å gå litt annet unikt ut, kan man vel si. Skal vi se, sånn. Og så må vi putte opp kanskje en stone brick der. Der, og så plasser vi kanskje inn en cobblestone slab her, og en borti der, så det blir sånn. Det passer sikkert vel kanskje med en cobblestone stair midten her, da går ikke den. Da må vi ta vekk den og plassere den i den i stedet for. Stonebrick slab må vel kanskje vi fortsette med der. Vi må fortsette med å putte på litt andre blokker i stedet for stonebrick. Cobblestone er en fin blokk det, til å i alle fall bruke på sånne ting som her i alle fall. Det må virkelig si meg vilt om. Skal vi se her nå. Vi kan gjøre sånn i stedet for, så det blir sånn og sånn. Herlig. Da kommer vi oss i alle fall nedover. Det er jo et ganske godt point, og ganske bra ting å gjøre. Det må bli sånn at liksom du ser det. For du ser jo liksom ikke så veldig ofte at det er så mye cobblestone her. Men der, jeg tror, skal vi se, vi skal gjøre det en gang til, sånn, og tror du satt det der, da. Det tror jeg fungerer ganske bra, og her, det her tror jeg faktisk fungerer ganske bra. Da fjerner jeg på, se på det nå, sånn, så ser det her ganske fett, så det ser ganske bra ut, i alle fall akkurat nå, sånn som jeg synes den er. Fjerner den her, gjør vi sånn, og setter vi en kobbe sånn her. Der, ser ganske bra ut også, så når vi begynner å få, når vi begynner å få litt sånn vine, så litt sånn som henger litt nedover, så er jeg dødssikker på at det er sånn at det blir dødskult. Det er jeg sikker på, ass. Jeg tror det skal bli et av de feteste hemmelige basene på zonen. Det blir kanskje ikke så veldig, veldig hemmelig. Det blir kanskje litt hemmelig, men ikke sånn super hemmelig. Altså, for at liksom det er jo... Altså, når jeg først tenker, når jeg egentlig ser, altså bare, oi, se her, her har du en hule, ok. La oss explore den. For altså, hvis du kommer inn i et hus, da, bare et vanlig hus, og så går du inn. Bare, oi, hva er det her for noe? Vi går ned og sjekker, og så går du inn, og så bla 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 bla. Og så er du inn i laboratoriumet. Så ikke så veldig mye til egentlig, det ser ikke det. Men yes, da folkens, da må jeg si tusen hjertelig takk for at dere har sett på episoden her. Det har vært veldig artig at dere har sett på episoden. Håper virkelig at dere kunne klippe en tommel opp. Jeg har veldig lyst til å begynne å streame zonen. Hva sier du til det? Håper virkelig at du sier ja til det. Vær still.
Men bare så begynner du å streame solen når jeg har lyst til. Du får gjerne en tommel opp, du får kommentere, så får du abonner, så får du ha en riktig god dag videre. Så ses vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.